Hei sånn folkens, velkommen til konsert med The Pax igjen. I dag vil jeg gjerne synge en låt som jeg har skrevet selv, for 10 minutter siden. Super Nintendo is the shit. Ok, let's go. På Yoshi hoppa opp og frem og ned, yeah. Så fikk jeg N64 til jul. Alle hadde PlayStation, jeg var ikke like kul. Jeg spilte Banjo-Kazooie og Tooie. De andre spilte Metal Gear. What the fuck, why the hell? Tusen takk for meg. Jeg nødt til å gi meg med. Jeg tror ikke jeg kan synge så mye mer i dag. Dette er take nummer 20. Og husk, Nintendo is the shit. Nintendo is the shit. Synes du?